Hei, og velkommen til Gametime og Entwine. Dette er et PlayStation 4-spill som jeg synes ser faktisk... det er utrolig, skal jeg si, bra lagd og gjennomført. Det er veldig avslappende. Jeg synes i hvert fall det. Du styrer på en måte... Du er på en måte i én sånn yin-yang-opplegg, at du er en fugl og en fisk. Som blir en drage på slutten, når du får nok poeng, men du ser. Ok, så jeg styrer begge to med hver enkel joystick, med left og right joystick, på ettersom hvem. Dette er faktisk veldig... Dette er faktisk veldig bra, selv om det kanskje ikke ser så underholdende ut, så er det utrolig... Jeg synes det ser bra ut lagd, at det er veldig sånn... avslappende, så bra grafikk, eller sånn fin grafikk. Litt annerledes i forhold til mange andre spill som er for tiden. Så derfor valgte jeg å spille det. Oh, fuck. Så da er jeg på bane 3 nå, da. Det er egentlig ganske vanskelig, sånn... Oh, fuck. Fuck. Det er ikke akkurat det letteste å styre, men... Det er det som er en del av, på en måte, å bli ett da, med kroppen og begge fingrene dine og joysticken, da. Uten å høres helt idiotisk ut. Oh, fuck. What? Så når de fyller seg på toppen der da, så skjer det hva som skjer. Ups. Fuck. Fuck. Jeg mister poeng hver gang jeg gjør det der. Så nå må jeg prøve å ikke tape til jeg får poenget til de knyter seg helt sammen og blir ett da. Yes! Jeg liker dette her så sykt godt. Det er helt annerledes i forhold til mange andre spill. Det er så rolig og deilig å spille at det er veldig avslappende.
Det er faktisk et veldig bra lag du spiller. Trenger ikke være så mye for at det er faktisk veldig bra. Nordlys oppi der. I mean, going in. Nummer fire. Oh, fuck. What am I supposed to do there? Er det mulig, ja? Nei, men herregud da. Oransje får jeg veldig bra opp, men jeg må få den blåe fuglen litt opp, og så ikke bare en fisken. Men if F-en da. Det er ganske konsentrasjonskrevende der, så derfor er jeg litt lite med prating noen ganger. Oh, fuck. Jeg ser jo at den oransje er jo nesten på topp, mens den blå er jo ingenting. Det må være noe med. Jeg er mye treigere på den blå enn oransje. Ser du? Jeg skjønner ikke. Den oransje er på fullt nå, når jeg bare får opp den blå. Så det går litt etter musikken også, selvfølgelig, da. Men Thank you.
må jeg få opp den oransjen. Så hvem skulle tro at det var den oransje jeg faktisk manglet mest på nå? Ok. Det går så fort nå at det er jo... Det er vanskelig å henge med. Fader altså. Herregud da! Nå da, nå må det gå. Snart. Yes! Endelig. Det var en lang runde. Tegner rundt her.
Ja, det var alt for gametime i dag. Jeg vet ikke om jeg kommer til å lage flere gamingvideoer av akkurat det spillet her. Det er mulig jeg legger ut det seinere. Men i hvert fall jeg syns spillet er veldig nydelig lagd sånn i forhold til simpelheten og bare veldig avslappende så liksom være ett, da, som er budskapet her. At du skal bestandig være sammen, aldri aleine. Og da må du bruke på en måte begge armene eller begge hendene dine til å for at det passer bra, men spillet er faktisk, det er jo et indie-spill, som sagt, på PS4. Anbefaler veldig sterkt å kjøpe det. Det koster ikke så altfor mye heller. Men det var alt for gametime den gangen her, og så ses vi neste. Ha det bra.